Velkommen, jeg heter Odar Skarslien og skal fortelle historien om Skarslien Gjestgiveri. Skarslien Gjestgiveri ble startet av min bestemor i 1952. Hun var på den tiden ute og jobbet litt her og litt der for å få endene til å møtes og ønske å ha en base og starte dermed Skarslien Gjestgiveri for å ta imot på den tiden handelsreisende, lokalbefolkning og litt grann industrifolk. Hun fikk god hjelp av en far Olvar, som på den tiden drev på hvalfangst, tjente gode penger og sendte dem hjem til bestemor, slik at hun kunne utvikle gjestgiveriet videre. Far og mor tok over etter bestemor og drev gjestgiveriet fram til i 1983. I 1983 så kom jeg hjem sammen med min kone Elin og min bror Morten. Vi har alle tre kokkebakgrunn, og starte på kjøkkenet, begynte der for å kvalitetsutvikle mat og service, og etter hvert så har dette her ballet på seg slik at vi har hatt lærlinger, vi har ansatt kokker, og det er liksom mat som er i fokus. Utviklingen på gjestgiveri har gått kontinuerlig fra 52. Jeg tenker opppussing, utbygging, vedlikehold. I 2008 tok vi et stort skritt, bygde en kurskonferanseavdeling og fikk 24 nye rom og en ny målgruppe, kurskonferansegjesten. Vi satser på å få de som ønsker å kjøre kurs fra hele Østlandet på besøk til LS. Og det vi prøver på er å gi tilbake mer enn gjesten har forhåpninger om. Vi har en matfilosofi. Vi ligger i en kommune som har mye jord og skog. Det er poteter, det er korn, det er vilt, det er sopp, det er bær. Og vi bruker i den grad vi kan de produktene fra vårt nærmiljø. Alle vi er på Skarslien Gjestgiveri ønsker å gi gjesten en så god service at den overgår gjestens tanker om den servicen han får her på gjestgiveriet. Vi skal også være det beste spisestedet langs veien.